I DDS-CAD 16 har vi optimalisert måten du genererer modellen dine på. Hele plottsammenstillingen er nå tilgjengelig i en dialog. Her kan du sette inn ark, titelfelt samt øyeblikkelig forvisning av plottsammenstillingen. I tillegg er det nå også mulig å kopiere eksisterende plottsammenstilling direkte fra dialogen. Så det er ikke nødvendig å konfigurere nye plottsammenstillinger en etter en. Et veldig nyttig verktøy for større prosjekt er «Skriv ut flere plottsammenstillinger»-funksjonen. Har du en kø med plottsammenstillinger som skal skrives ut, vil denne funksjonen øke produktiviteten din betraktelig. Til slutt, for å ytterligere forbedre kvaliteten på resultatene dine, er OpenGL nå tilgjengelig for utskrifts- og DWG-eksport. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varsler om nye videoer.